I dag skal vi snakke om ytringsfrihet og ekkokammer. Og vi skal snakke om flere interessante temaer, deriblant om den norske offentligheten og ytringene som kommer frem, kan beskrives som et ekkokammer eller et mangfoldig rom, og i hvilken grad eller hvilken retning da den utviklingen går. Vi skal også se på hvilke faktorer som spiller inn i denne endringene av retning i den offentlige debatten, og om vi er bekymret eller ei. La oss starte med deg, Terje Eidsvåg. Kan du presentere litt om deg selv? Jeg jobber som journalist eller kommentator i Adresseavisen. Jeg har bakgrunn som kulturjournalist, men skriver noe i kommentaravdelingen, og mediepolitikk, ytringsfrihet er to av de temaene som jeg konsentrerer meg om, og har 30 års bakgrunn fra norsk presse, men med kulturjournalistikken som fundament. Yes. Så kan vi gå til deg, Asiya Amini. Ja, jeg heter Asiya Amini. Jeg kommer fra Iran. Jeg er poet og forfatter og journalist. Og så har gjort noe som en menneskerettighetsaktivist. Og tidligere frivilligforfatter i Trondheim. Jeg skriver kanskje mest om menneskerettighetssituasjon og analyserer sosiale situasjon i Iran for persiske medier, og så her i Norge. Så jeg sitter i Norsk Pens styre. Og sist, men overhodet ikke minst, Kjersti Stavrum. Ja, jeg sitter jo da i styret i Norsk Pen sammen med Asiya, og det gjør jeg fordi Asiya er en viktig bidragsyter for ytringsfrihet i Norge, og også fordi Norsk Pen administrerer den ICORN eller Friby-ordningen i Norge. Så sekretariatet i Norsk Pen, vi bidrar til at Asiya og de andre Friby-forfatterne skal få hjelp til å fortsette sitt virke i Norge. Og i tillegg så leder jeg Ytringsfrihetskommisjonen, og vi begynte å jobbe i april, litt forsinket av korona, men vi stormer fremover og har fått et veldig omfattende mandat som vi innen mars 2022 skal vi ha gjort en vurdering av situasjonen for ytringsfrihet i Norge på en lang rekke områder og komme med forslag til forbedringer. Så vi har to dagers samling foran oss i morgen og i overmorgen. Og da skulle vi vært i Kristiansand for øvrig. Kristiansand er jo et slags episenter blitt for en lang rekke viktige sentrale ytringsfrihetsproblemstillinger. Men så kom jo denne koronaen og gjorde at vi måtte ta det digitalt. Men vi skal tilbake til Kristiansand altså. Yes, ja, Kristiansand kommer vi tilbake til i løpet av denne samtalen. Men jeg ville spørre alle dere hvilke forhold dere har til begrepet ekkokammer. Vi har jo hørt dette ordet svirre rundt i noen år nå. Gjerne så snakker folk om sosiale medier. Når de snakker om ekkokammer, for eksempel at Facebook skaper ekkokammeret og så videre. Men jeg lurer mer på når det gjelder norsk offentlig debatt. Hva tenker dere når dere da tenker et ekkokammer? Vi kan starte med deg, Asiya. Med meg? Ja. Ja, det er viktige spørsmål fordi til meg det er avhengig av hvilken community og selskap kommer du fra og du er tilhørel til. Fordi for eksempel når vi snakker om sosiale medier i Norge, det er en forskjell betydning og kanskje begrep, ikke begrep, men betydning til folk som bruker sosiale medier i Norge, også i persiske områder, i persiske samfunn. Fordi det er avhengig av
Hvilken rolle forventer vi at sosiale medier kan ha, kan spille? I Norge, vi har hovedmedia, vi har debatt og diskusjon på hovedmedia, kanskje vi har tillit til media, og når vi følger opp nyhetene, som vi, hverdagsnyheter for eksempel, følger opp og bruker vi hovedmedia. Og derfor kanskje bruker vi sosiale medier for en annen type plattform. For eksempel diskusjon, sosiale diskusjon, samfunnsdiskusjon, debatt, ideer, kanskje interesser følger vi i, og personlige ideer og interesser kan du følge i sosiale medier. Men i Iran, på grunn av en systematisk sensur, for hovedmedia, TV, radio og alle avisene i landet, er det lenge som folk bruker sosiale medier som alternativ til hovedmedia. Og derfor kanskje det er en stor problemstilling med litt forskjellighet med Norge, som du kan... Du kan ikke beskrive, du kan ikke kanskje ha tillit til alle nyhetene som kommer ut. Du må forskjønne, du må kjenne at hvilken for eksempel profiler kan du stole på. Hvilken nettsider, hvilken for eksempel Twitter kan du bruke til. Det er litt forskjell at hvilken rolle kan sosiale medier spille i samfunnet. Det er litt kanskje forskjell mellom begrepet og rollene som vi forventer. Et lite oppfølgende spørsmål. Tenker du da, er ekkokammer likt i Iran som det er i Norge? Begrepet kanskje er lik, fordi når vi støtter inn i det i sosiale medier, eller vi svaken i sosiale medier, kan det føres oss til en polarisasjon som du motsatt hverandre, to forskjellige typer som er motsatt. Ja, det kan være også. Men jeg synes at når vi har ikke ærlighet, vi kan ikke forstå hvilken type nyheter i der er, hvem står bak til en nyhet, er det litt vanskelig for å forstå situasjonen. Det er ikke åpenbart. Og derfor kanskje betydning har litt forskjell. For eksempel i Iran har vi laget staten en stor gruppe med stor økonomi som heter Cyber Army. De gjør hver dag bare sprede de falske nyheter i sosiale medier. Derfor det er ikke åpenbart at hvilken type nyheter kan du stole på. Men uansett bruker mange folk i Iran, millioner kanskje, sosiale medier som en hovedmedia. Ja, og dette med falske nyheter skal vi faktisk komme tilbake til, så det var bra du nevnte det nå. Men Kjersti, hva tanker har du om ekkokammer når det gjelder liksom norsk offentlig debatt? Altså, hvis ekkokammer er en situasjon der du i liten grad er kjent med et mangfold av meninger, og du orienterer deg hovedsakelig blant folk som mener det samme som deg, sånn at du blir bare mer og mer skråsikker på at du har rett, og ikke blir utfordret på det, så er jeg veldig usikker på om ekkokammer er et stort problem i Norge. Og det handler også litt om hva vi sammenligner med. Norge er et land med ganske bred medieflora. Vi har mange lokalmedier, vi har en sterk allmennkringkaster, både nasjonalt og lokalt, eller regionalt i hvert fall. Og vi har gode kvalitetsmedier, og vi har
i liten grad dårlige nasjonale medier. Ikke sant? Alle norske medier forholder seg jo til Vær varsom-plakaten, og, og som sådan så, så er det en del ting vi ikke blir eksponert for av, av de redigerte mediene. Og så kommer det jo de sosiale mediene. Nå ser jeg den siste... Siste sånn sitat som går viralt nå er jo Barack Obama som, som sier til The Atlantic at den største trusselen mot demokrati nå er tech-selskapene og de sosiale mediene. Men jeg veldig i tvil om det gjelder i Norge. Og som Asi sier for eksempel, så, så er jo de sosiale mediene også et korrektiv til de sensurerte nasjonale mediene. Men tilbake til Norge så er det jo også om vi sammenligner i tid da. Fordi jeg for eksempel kommer fra Askim, et lite sted hvor vi hadde, vi abonnerte på Aftenposten og så hadde vi lokalavisa. Da jeg begynte å studere så hadde jeg innimellom råd til å kjøpe Dagblad i tillegg. Men hvis jeg i dag hadde sagt at jeg bare leste tre aviser, eller var innom tre aviser daglig, så er jo det et veldig, det er jo veldig, det ville vært for dårlig, liksom. Det er jo ingen som har en så smal mediediet nærmest, som, som ikke er innom og sjekker digitalt. Nå kan jeg jo frotse over hele verden. De mest, hva skal man si, høykvalitetsmediene som finnes, kan jeg litt konsumere gratis, og så er det jo flere jeg abonnerer på også. Mens jeg husker da jeg var student så kjøpte jeg Guardian Weekly på lørdag, vi syklet ned til Narvesen-kiosken og kjøpte den og følte at jeg var rik som kunne gjøre det så vi må jo ikke glemme hva vi sammenligner med når vi snakker om et ekokammer det er jeg litt opptatt av jeg er det hele tatt ganske opptatt av at vi må vite vi må ha en større respekt for hva vi ikke vet om situasjonen for ytringsfrihet og vi må også være litt bevisst på hva vi sammenligner med når vi snakker om at ting er problematiske absolutt Terje, du jobber jo i en avis, og veldig ofte så er jo, når man snakker om ytringsfrihet og meningsytringer i offentligheten og så videre, så er jo aviser et veldig sånn hot topic som alle mener burde ta mer ansvar eller mindre ansvar, kommentarfelt, hele den gjørmå, eller hva enn man skal kalle det. Og så lurer jeg på da, sånn rent spesifikt til deg, hvilken rolle tror du aviser har om noen som helst rolle i å skape eller jobbe imot ekokammer? Jeg tror den har fyllt en ganske viktig funksjon i dag. Sånn som jeg oppfatter ekokammer i Norge, så det mest, det finnes helt sikkert farlige eller betenkelige ekokammer i Norge, men mest så det et ord som brukes som et skjellsord om de andre. Vi som jobber i såkalt tradisjonelle eller redaktørstyrte medier, bruker det av og til kanskje om det som skjer på sosiale medier, og folk med liten tiltro til redaktørstyrte medier, som gjerne kaller oss for MSN, MSM, Mainstream Media, oppfatter kanskje noe av det vi gjør som et ekokammer, men jeg oppfatter at norske aviser har blitt seg veldig bevisst det ansvaret i å bidra til en mangfoldig debatt. Hvis du ser på utviklingen i norsk presse de siste 15-20 årene, så noe av det mest påtagelige, hvertfall for vi som har vært der hele tiden, er hvor mye mer plass debattstoffet har fått, og at man også i mye større grad henter debattstoff fra andre arena. Jeg mener at såkalt tradisjonelle medier spiller en viktig rolle for å bidra til mangfold i debatten, og ikke skape ekokammer, men tvert imot jobbe imot det. Ja, altså nå tilhører jo jeg en relativt yngre garde enn dere paneldeltakere her. Så for meg så får jo jeg ofte mine saker fra, jeg skal være helt ærlig, sånn Instagram og Twitter og så videre. Og jeg merker jo veldig ofte, spesielt nå med Instagram-kontoen Rasisme i Norge for eksempel, så kommer det jo opp veldig mange saker hvor de er først med å legge det frem, og så kan det hende at større medier da tar det opp etterpå. Og da er jo spørsmålet mitt, i og med at Instagram og Twitter og Facebook også kan brukes som offentlige arenaer til å ytre seg om hva enn, og det kan bli en veldig stor sak, i hvilken grad tror dere dette endrer hvilke type ytringer som løftes frem da eventuelt av større medier eller bare generelt for norsk offentlighet? Og vi kan starte med deg, Kjersti. Altså, det er jo ikke noe tvil om at sosiale medier har blitt et bedd som de redaktørstyrte mediene høster fra.
både når det gjelder å bli oppmerksom på helt konkrete poster og meningsytringer, men også mennesker, aktører. Så det er jo blitt mange flere stemmer i offentligheten. Jeg er veldig enig med Terje at det har forandret seg veldig. Jeg har jo bakgrunn som journalist og redaktør, og jeg tror nok det er riktig å si at motforestillinger og ting vi ikke var så begeistret for, de havna tidligvis i det vi kalte det store arkivet, nemlig søppelmøtta. Mens det at vi har fått sosiale medier som en sånn, som et korrektiv underveis i hva mediene har prioritert og hva de har ikke prioritert, har vært viktig for utviklingen av de redigerte mediene. Men det er jo også mange problemstillinger inni der, at mediene kanskje ikke alltid har vært like bevisst på at folk ljuger en del når de legger ut ting i sosiale medier, at det ikke alltid er helt sant, og det at de da blir fanget opp i redigerte medier gjør at de også blir fanget av litt løgnaktighet, som det er vanskelig å gå tilbake på. Altså, det er jo mange etiske problemstillinger i dette, men hovedsakelig har Instagram, som du sier, og til del Snapchat, men særlig Facebook, har jo gjort at mange flere har fått lov til å ytre seg og har blitt synlige og blitt løftet fram og fått sine mer enn 5 minutter fame i det offentlige ordskiftet. Gudskjelov. Ja, jeg tror det. Nei, fortsatt. Ja, nei, jeg ser jo mer og mer at de sosiale mediene og de redaktørstyrte mediene lever i en slags symbiose, hvor de høster av hverandre både på godt og vondt. Og det interessante i ditt spørsmål, synes jeg, er i hvilken grad de her hittene fra sosiale medier bidrar til en annen type sil om hva slags innlegg eller hva slags debatter som blir løftet frem. Og der tror jeg nok man skal være så ærlig og si at man sitter jo også nå med en helt unik innsikt av hva som blir lest og hva som ikke blir lest, og da kan det jo være skarpe meninger, men det kan også være veldig sånn emosjonelle, personlige historier, så jeg tror nok at hva skal jeg si, de erfaringene både på godt og vondt bidrar til også kanskje til en bevisst eller ubevisst trening av hva slags innlegg som lett, eller hva slags debattanter som lettest slipper til. Men det gjelder over et ganske stort spekter av saker. Men både de sosiale mediene og vi redaktørstyrte medier har jo også en helt unik innsikt om hva er det som treffer mange, hva er det som treffer sterkt. Så der lærer nok også sosiale og redaktørstyrte medier av hverandre, på godt, men også av og til på kanskje litt dumt eller vondt. Ja, for noe interessant som jeg har lagt merke til, spesielt i 2020, er jo når, jeg tror vi alle kjenner til den George Floyd-hendelsen, som da vekte en helt enorm bølge av liksom antirasister. Og da er jo spørsmålet mitt, eller det jeg da har tenkt mye gjennom, er, fordi den saken, den videoen kom jo på Twitter først, det var i hvert fall der jeg så den først. Og så kom NRK fort på banen, og så Aftenposten og så videre. Og da er jo spørsmålet, kommer det alltid til å være sånn at hovedmedier da henger litt etter sosiale medier hele tiden i saker som da opptar veldig mange? Det var hunden til Kjersti, beklager det. Men for å gjenta, kommer hovedmedier alltid til å henge litt etter når det gjelder såpass store nyheter som for eksempel George Floyd-hendelsen? Og det er hvem som helst kan svare på dette. Hvis jeg skal forsøke meg, så tror jeg nok, det er sånn at veldig mange av den type hendelser er det jo naturlig for oss å på en måte legge ut i det, ikke egentlig en plattform bevissthet rundt, men en konto som er vår. Ikke sant? At det vil være naturlig for meg å legge det ut på min Twitter-konto eller min Facebook-konto. Og så vil det jo gå viralt eller ikke, litt avhengig av liksom, drivkraften i det, så det tror jeg nok. På den andre side så skal vi jo ikke glemme Snowden, som jo helt bevisst holdt alt sitt materiale tilbake og ville at The Guardian og Glenn Greenwald skulle gå igjennom det for å sikre de presseetiske vurderingene, men han var nok mer enn alminnelig bevisst på den redigerte kraften i, før publisering da. Jo, som jo Assange har en helt annen tilnærming til. Ja, altså, ja.
Ja, vær så god. Ja, så det nok en litt stor forskjell på ulike typer saker. Jeg tror nok når det gjelder sånn type hendelsesnyheter, breaking news, så vil folk sannsynligvis sitte med Instagram, Twitter og oppdaterte online-nyheter samtidig, mens en type saker som på en måte mer forberedte, annen type. Jeg tror på en måte de ulike kanalene vil ha sine største fortrinn avhengig av hva slags type sak det er. Da. Men klart at når det er sånn type hendelsesnyheter med levende bilder, så er det klart at da er det nok mange som i hvert fall veldig sterkt trekker og ser til sosiale medier. Jeg står kanskje litt utenfor hovedmedia i Norge, og kanskje på grunn av den synes litt forskjell. Fordi jeg synes at norske medier er litt konservative om noe som handler om mangfold og noe som handler om minoritet. Du har nevnt til George Floyd. Og jeg vil nevne til en annen hendelse for 22. juli, da jeg var ett år har kommet til Norge. Og jeg husker at jeg snakket med en journalist som var oppvokst i Norge lenge fra barndom. Hun var iransk-norsk, og vi snakket på persisk. Hun sa at jeg er ikke overrasket. Fordi vi var overrasket fordi vi får den følelse fra rundt oss, fra alle norske mennesker rundt. Men hun sa at jeg er ikke overrasket. Jeg forventer for denne hendelse i dette samfunnet. Fordi vi har ikke diskutert om masse som den fra for i lenge. Jeg tror at kanskje sosiale medier i denne type, i den slik ikke-endelsessak, er litt mer åpenbart. Kanskje det kan være litt mer presse på gruppene. Det kan kanskje skape to typer mot hverandre, kanskje litt mer voldsom mot hverandre. Men også det er åpenbart. Vi må nevne at kanskje sosiale medier er mer ærlige om mange som skjer, masse som skjer i samfunnet. Og jeg tror at kanskje norske medier, NRK, alle avisene som, jeg leser ikke alle avisene, men de som vi leser hver dag, er litt konservative om noen saker. Ja, det er jo også noe som har blitt veldig diskutert på sosiale medier, at for eksempel når det kommer opp en sak om rasisme, så er ofte aviser kan vegre seg eller kvie seg for å ta tak i den, fordi det er en enkelt hendelse, og vi vet ikke om det er store nok tendenser og så videre. Så det er jo en del sånne etiske liksom, retningslinjer som aviser må ta hensyn til, som enkeltindivider på sosiale medier ikke trenger å tenke på. Men angående dette med hvilke type samtaler som kommer på sosiale medier versus hovedmedier, da, det er jo, altså, vi vet jo at nå slipper det jo veldig mange andre typer stemmer til i hovedmedia enn det har gjort tidligere. Tidligere var det ofte veldig mye lengre tekster, det var kanskje mindre emosjonelt, altså rent emosjonsbaserte tekster. Kronikker var ofte gjort av akademikere, eksperter og så videre. Mens nå er det jo veldig personbasert. Aftenposten har jo en egen side, for eksempel, til yngre mennesker og så videre. Og da lurer jeg på, altså hvilken grad tror dere at ikke bare hvem som kommer frem, men spesifikt hvilke type stemmer som kommer frem, og ser dere noen tendenser i hvilken retning stemmene går i, om de er mer emosjonsbaserte, er de mer, ikke aggressive, men krasse toner kanskje? Har dere noen tanker om hva type stemmer og hvilken retning stemmene går i hovedmedia da? Det som er avdelingen som jeg jobber i, har også debattansvaret, og det som jeg ser i alle fall at aldri, og vi kan helt sikkert bli bedre når det gjelder mangfold, men aldri har man i Adresseavisen vært så opptatt av å
prøve å få tak i et mangfold, arrangere skrivekonkurranser, dra, særlig når det gjelder yngre stemmer kanskje, lage podcast, etablere kontakter i miljøet, få inn gjesteartister, så, så det er en større bevissthet om mangfold. Men samtidig så har du jo den erkjennelsen om en ting å få inn mangfoldet, men man jo også veldig klar ved hva slags type debatter eller debattanter som, som, hva skal jeg si, som treffer flest. Og det trenger ikke nødvendigvis å være i samme retning som denne mangfoldsbiten. Så jeg nysgjerrig på hva det oversikt vil føre til hvem som får mest rom i debatten, selv om jeg tror den kommer til å bli mer mangfoldig, så kan det godt hende at det blir mer av den typen personlige erfaringer, personlige innlegg. Jeg synes jo den miksen er bra da, at det både bør være rom for kronikker og akademikere og den faglige debatten, men også at vanlige folk utifra sine erfaringer kan bidra i samfunnsdebatten. Jeg er helt enig i den beskrivelsen som Terje har. Samtidig så tror jeg om fremtiden at vi blir mer splintret, i den forstand at det vil bli mindre felles arenaer. For det, altså de felles arenaene vi nå kjenner for debatt, de tror jeg på en måte vil du finne litt rundt forbi i fremtiden. Det vil være noe her og noe der, og det vil være mer opp til de som evner å finne gode debatter, evner å finne gode stemmer. De vil finne dem der de er, mens andre av oss vil kanskje tro at de er der rett foran nesa på oss og går glipp av dem. Så det tror jeg kanskje er et sannsynlig utviklingsbilde, da, ikke sant? At det er både fordi det er så mange som har mye på hjertet, og mediene fanger ikke opp alle, og det er så mange flere arenaer å ytre seg på. Og dessuten, en ting til er jo også at det å være en aktør i den brede debatten, vet vi også medfører en viss belastning, om ikke annet en bekymring for en belastning, som gjør at mange ikke ønsker å være der. Som ikke orker, eller som en bekjent av meg sa, hun hadde ikke tid til å delta i Dagsnytt 18 for at hun skulle ha en hyggelig helg hjemme. Ikke sant? Hun hadde ikke tid til å ta alt som hun visste denne debatten kom til å generere i sosiale medier. Så, men allikevel så vil jeg nok mene at de stemmene som er der nå, de var ikke der før. Da måtte man nærmest ha en professortittel for å kunne ha kronikken i Aftenposten, og det er det jo unntaksvis nå. Jeg er enig med Kjersti, men vil legge en annen ting til diskusjon, at kanskje forhold mellom publikum og debatten, samfunnsdebatt, er litt avhengig av tilhøring til debatten også. Jeg snakker med mange innvandrere rundt meg. Mange som bor i landet, de er utdannet, de jobber i samfunnet, men de er ikke i debatten, og så føler ikke seg til debatten. Mange ganger spør jeg hvorfor det. Hvorfor dere for eksempel deltar ikke i diskusjon om valg, om samfunnsdebatt. Jeg tror at det er en stor sak. Fordi 15% av norske befolkning er innvandrere. Men hvilken prosent av nyheter og saken og debatten handler om 15% av befolkning? Den er en sak. Ikke professor, men associert professor ved NTNU, spurte meg at jeg betaler til NRK hvert år, men hvor mye prosent av nyheter i NRK handler om mine problemer i Norge? Jeg tror at kanskje det er også en sak at mange tilhører ikke til seg til debatten. Og den er en sak også.
Ja, og jeg tror, altså jeg tror en ting som fører til at veldig mange innvandrere, fordi jeg er jo somalier, jeg er født og vokst i Norge, men moren min for eksempel er ikke det. Og hun hører jo på meg delta i panelsamtaler og skrive kronikker og alt sånt, men hun har aldri skrevet noe selv, selv om hun har veldig mange meninger om veldig mange ting. Men hun... Det hun alltid sier, og det veldig mange også sier, er at medier snakker om oss, men ikke til oss. Og det ser vi også veldig tydelig i tallene, at hvor mange ganger innvandrere er nevnt i saker, versus hvor mange ganger de er brukt som skilder, eller som, altså, hvor de er nevnt, til og med ved navn, er veldig lite, og så videre. Så det er et klart problem der om hvilke type skilder for det første medier oppsøker, altså da snakker jeg om hovedmedier og ikke sosiale medier, hvilke type skilder de bruker, hvilke type saker de skriver, og hvilke type saker er det de leter etter mangfold i. Veldig ofte så leter man etter mangfold i personlige skildringer om rasisme for eksempel, men man ser ikke etter det samme mangfoldsbehovet når det gjelder for eksempel valg, eller når det gjelder... APs nye forslag om et eller annet. Da er det veldig sjeldent at man søker mangfold i de sakene. Og det skaper jo et sånt skille og et bilde av at innvandrere kan kun snakke om rasisme, som om det er det eneste vi kan. Jeg synes det er veldig viktig, det er en viktig påpekning, og jeg tenker også at det er viktig å ikke hente fram et mangfold av kilder når det er problemer som skal omtales. Jeg synes jeg ser et litt sånn oppløftende tegn til at det er en del, ikke mange, men det er flerkulturelle stemmer som har meldt seg på i debatten om korona, som er leger, som har et ståsted i helsevesenet. Det synes jeg er veldig interessant. Og det, er jo som, det må vi jo bare forvente at vil skje innenfor både leger, advokater og ingeniører, fordi det er jo ikke sant, særlig de yrkene som vi vet at har vært attraktive blant innvandrerbefolkningen. Og da, jeg tror vi er på vei, men alle disse tingene tar jo veldig lang tid, og vi har jo ikke den tålmodigheten helt, men det kommer jo, jeg tror det. Det er nok et dilemma eller et paradoks at jeg tror det er ekstrem åpenhet for å gi plass til et mangfold av stemmer, men for at du skal komme et steg videre så må du også ha mer mangfold på, hva skal jeg si, de faste plassene. Klart at å skrive kronikker og innlegg, som jo stort sett ofte ikke er betalt i det hele tatt, men det er et stort sug etter ytringer, men hvis du skal komme et steg videre så trengs det jo også mer mangfold på de faste plassene i samfunnet, og der er jo selvfølgelig leger et sted, men også i media bør ta inn over seg at der er det et stykke å gå da. Ja, jeg tenkte egentlig ikke å nevne mangel på mangfoldige spaltister og så videre, fordi der er det jo enda mer grimt enn det er ellers. Men det er jo så klart et nevneverdig problem, for det også betyr jo noe om hvem som får regelmessig ytre seg i forskjellige saker. Noen saker er jo notorisk kjent for å være veldig vanskelig å diskutere i offentligheten, uten å skape veldig voldsomt trykk i kommentarfelt eller i generell debatt, ofte på bekostning av kronikkforfatteren eller personen som har tatt opp saken, gjerne spesielt hvis det er en minoritet. Altså, eksempler på slike tema er jo rasisme, seksisme, islamofobi, absolutt. Men da lurer jeg på, hva er konsekvensene av å ha noen temaer som er nærmest umulige å røre ved, om jeg kan bruke et sånt begrep? Og hva tror dere kan være noen løsninger mot det fremover? Vi kan starte med deg, Terje, siden du jobber med aviser. Ja, i Trondheim så kan man for så vidt føyte sykling også i den rekka av ting som virkelig setter fyr på debatten, men det er jo i motsetning til for eksempel islam, da. Så er jo det et tema som genererer mye aggresjon og sikkert mye sinne, men også som er populært fordi at det gir engasjement. Så nå ser man jo at en del aviser så er jo kommentarfeltene enten forsvunnet eller mer moderert enn de har vært tidligere.
Så jeg tror jo som i mange sammenhenger på meningsbryting og også en bedre debattkultur da. Og jeg synes jo også at jeg ser noen tegn av og til i de debattene, selv om det overtramp også på Facebook-siden til adressa og innlegg blir slettet der, så synes jeg også at det virker som om en del har blitt flinkere til å være motstemmer og til å sørge for at ikke alle de her debattrådene blir den type ekokamera som mulig at jeg for optimistisk, men jeg tror jo på diskusjon om debatt og debattkultur og meningsbryting er den eneste veien, for at jeg ser ikke så mange andre muligheter til å bedre situasjonen. Men hvordan unngår vi den evige debatten om debatten i stedet for temaene som er altså, grunnen til at vi i det hele tatt har debatten? Ja, det tror jeg mye vanskeligere, egentlig. Men jeg tror vi trenger å diskutere debatten nå, fordi vi lærer litt av det og blir litt mer bevisst på debattkultur. Og samtidig så er jo jeg da, som jeg var innom i sted, litt redd for at vi snakker ned folks mot til å delta i offentlig debatt, fordi man tenker at man automatisk utsetter seg for veldig store ubehageligheter hvis man deltar i debatten, og det gjør man ikke. Men du kan jo føye et par andre saker til på lista di, og det er jo vindkraft og ulv, for eksempel, er jo liksom, der er det full fyr med en gang. Og så er det jo også interessant å reflektere over hva er det vi ikke ser noen debatter om. Jeg synes vi i veldig, veldig liten grad om noe ser debatter om som problematiserer sen abort, for eksempel, som har blitt en veldig, som er en stor sak for mange partier, men som ingen, tror jeg, våger å ha motstemme til. Asiya, har du noen tanker om dette? Ja, jeg vil svare deg litt kanskje personlig. Fordi når jeg snakker i persiske sosiale medier eller hovedmedier, er jeg mer ærlig enn å snakke om noe, for eksempel om islam eller om temaet om innvandrere i Norge. Det er fordi jeg tror at det er en begrense mellom felles interesse med noen, og så å ha sin idé. Når jeg snakker om for eksempel islam, ser jeg på rundt meg mange muslimer, mange barna rundt meg, som mange kvinner som har ikke høye stemme. Kan det skade for dem? Kan det skape en kanskje svakere posisjon til dem? Det er problem som vi kan ikke begrense mellom tanke og folk. Men det synes jeg at vi må gjøre den. Men det fører meg til en kanskje selvsensur, som jeg kan i det ikke, fordi jeg kan ikke kritisere for eksempel islam. Jeg har gjort den i Iran veldig konkret og veldig klart, fordi vi har en islamisk stat, en diktatorskap, og i en politisk situasjon kan du kritisere veldig tydelig. Men når du har folk rundt deg som kanskje har ikke så mye makt, bekymrer du at kritiseren i det som de tilhører til dem kan skade dem? Vet du hva mener jeg? Det får jeg og kanskje noen annen for å tenke på, for å diskutere og delta i en diskusjon om islam. Men i persiske medier, i Irans situasjon, kritiserer jeg veldig tydelig. Ja, jeg kan si selv, jeg skrev en bok i 2019 om å forlate islam, og da var jeg veldig redd. Altså, da var jeg ikke redd fordi noe skulle skje, men jeg var redd for hva folk skulle tenke, hva muslimer tenkte, og hva ikke-muslimer skulle tenke.
Og da jeg tenkte på å skrive kronikk i forkant av boken, drev jeg med veldig selvsensur i starten. Jeg var veldig redd for kommentarfeltene. Fordi selv om noen kommentarfelt er stengt, sånn som Terje nevner, så kan jo folk fortsatt kontakte deg på personlige meldinger. Ikke sant? Folk kan sende brev til deg, for vi har jo alt av adresse helt åpentlyst i Norge. Så det er jo fortsatt en del, det er jo en del du må gjøre deg selv forberedt på, da, som spesielt for meg da, som er en svart lesbisk kvinne i Norge, som fortsatt har noe å si. Det krever jo en del å liksom gå ut og si, jeg har forlatt islam, ja, jeg er lesbisk, ja, jeg skal snakke om dette offentlig. Selv i Norge så krever det en del. Og spesielt før, jeg merker spesielt liksom skille mellom da jeg først skrev en kronikk om rasisme i Norge, som var en veldig sånn, jeg er veldig takknemlig for Norge og bla bla bla, men rasisme finnes fortsatt. Der også fikk jeg veldig masse trykk i mine personlige meldinger. Heldigvis så klarte Dagbladet å rydde en del i kommentarfelt og sånn, så jeg så ikke så veldig mye av det. Men jeg fikk jo personlig brev hjem, hvor de kalte meg N-ordet over en lav sko. Det var veldig masse trykk, og dette er noe jeg hører om og om igjen fra medkronikkforfattere som skriver om helt andre ting. De kan skrive om skole, de kan skrive om barnevern, hva enn det gjelder, men de får fortsatt en del trykk, spesielt i sine egne personlige meldinger, ikke sant? For du står jo ofte med fullt navn, og da er det jo veldig lett å finne deg i et land som Norge. Så det er fortsatt, jeg er veldig optimistisk til den offentlige debatten, og det er jo gjerne derfor jeg også deltar i den. Men jeg vegrer meg litt for å være for optimistisk, og for å skjønnmale det for mye. Fordi det er fortsatt en god del ting der ute som man må være forberedt på når man selv, spesielt hvis man skriver personlig, da, som jeg gjør. Og hvis man til og med ikke gjør det, jeg har jo masse bekjente som er journalister som ikke skriver saker om seg selv engang eller sine tanker, men som likevel får veldig mye rasistisk i sine inboxer, både på jobbmail og personlige mailer. Så det er fortsatt slik at om du er minoritet i Norge, om du er en seksuell minoritet, eller om du er en del av urbefolkningen, altså samiske mennesker i Norge, eller om du er svart eller hva enn, det går fortsatt en del på, altså det går, du snakker på bekostning av deg selv til en viss grad fortsatt i Norge i dag. Og det er jo en sannhet vi ikke kommer unna. Det er jo helt tydelig at det fortsatt finnes rasisme i Norge. Og det er jo helt tydelig at den rasisme påvirker da spesielt minoriteter som ytrer seg i offentligheten. Og da enda verre hvis du ytrer deg om islam eller rasisme eller andre betente temaer da. Så det er jo helt åpenbart fortsatt et problem i norsk offentlighet. Men en ting jeg også lurer på er, nå som jeg har sagt dette med at du ytrer deg litt på bekostning av deg selv, er det noe avisene kan gjøre for å minimere denne skaden da, som kan skje på din egen psyke når du ytrer deg offentlig? Nei, eller Terje? Hvem som helst kan svare på dette. Ja, jeg tror jo man, i alle fall de som sitter og hva skal jeg si, kuraterer debatten, og det vet jeg jo at mine kollegaer også gjør, hvis de får et debattinnlegg av særlig av en ung person og ser at det her kan trigge mye, så hender det jo at det går noen runder frem og tilbake, i hvert fall for å gjøre avsender av og til klar på risikoen, og så kan man jo røkte debattfeltet. Men det er jo noe av det som er det verste med all debattkultur, er jo når du opplever, og jeg har heldigvis opplevd det ganske få ganger siden jeg er mann og tilhører en majoritet, men også enkelte tema at du merker at her er det en samkjørt aksjon som ønsker å ramme deg fordi at du har ytret noe som noen enten er provosert av eller ikke liker. Det er kjempeproblematisk. Og så har du den andre siden som jeg også synes er litt problematisk, når jeg opplever at noen ønsker å moderere debatten og kommer og sier at vedkommende må ikke få slippe til, for vedkommende har gjort noe som har vært helt ekstremt, eller skrevet noe ekstremt tidligere. Jeg mener også at det er viktig å ta folk på ordet, og at man ikke skal være diskvalifisert for å være med i debatten hvis man oppfører seg ordentlig. Og da må på en måte ikke ting man har skrevet for 1 eller 2 år siden nødvendigvis
også sørger. Vi ser heldigvis få tendenser til det såkalte no-platforming eller scenenekt i Norge, men jeg oppfatter at det noen små tendenser der også som gjør meg bekymret, og det det andre ytterpunktet. Jeg synes det viktig å ikke skjønnmale situasjonen, og særlig det ikke opp til sånne som Terje og meg egentlig å gjøre det. Det jo i tillegg til det du beskriver, Abon, så sier jo PST i sin siste nasjonale sikkerhetsvurdering at angrep på folkevalgte er jo blitt, det vurderer de jo som en sikkerhetsrisiko, og som gjør at folk vil trekke seg fra å være valgbare da, i det norske samfunnet. Klart at det er et stort alvor knyttet til. I går var det vel flere av oss som hørte om hun som da har samme navn som statsministeren for eksempel, som nå ikke orker å hete Erna Solberg lenger, og som skal bytte navn, og det er jo et veldig talende eksempel på en situasjon som vi må bare beundre at noen orker å stå i. Og så pågår det jo i Norge også en debatt rundt ytringsfrihet. Vi som jobber i media vet jo at ytringsfriheten har sine begrensninger. Noen tror jo at ytringsfrihet innebærer at man kan si hva som helst om hvem som helst, hvor som helst. Og så er det vært en debatt knyttet til den såkalte rasismeparagrafen som setter noen grenser knyttet opp mot hatprat og hatefulle ytringer mot spesielle grupper. Jeg er veldig for ytringsfrihet. Jeg ser veldig gode grunner til at jeg tror den paragrafen i hvert fall i dagens situasjon har en fornuftig funksjon da, selv om det ikke har vært så mange saker knyttet til den enda. Ja, nå har det jo vært jeg lovte jo i start at jeg skulle komme tilbake til denne Kristiansand-saken så da kan vi jo ta den nå. Det har jo vært altså Kristiansand er jo en ting, dette med hakekorset og alt det, og den saken som lå for høyesteretten er jo en sak. Men så har det jo også vært en litt større debatt rundt ytringsfrihet. Noen mener at den delen som beskytter minoriteter skal styrkes enda mer, mens andre mener at den delen som styrker ytringsfriheten skal styrkes enda mer, og dermed da altså det blir jo da en begrensning av den der delen som beskytter minoriteter. Og da er jo spørsmålet mitt, for det første, hva tenker dere om Kristiansand-saken? Men også sånn, på et sånn, litt sånn større plan. Hva er de konsekvensene som kan skje hvis ytringsfriheten skal utvides noe, og dermed da den minoritetsbeskyttelsen da begrenses noe? Hvilke utfordringer tror dere det kommer til å ha til ytringsfriheten når det gjelder offentlig debatt? Vi kan starte med deg, Kjersti. Ja, nå kom jo Høyesterett for et par uker siden til en kjennelse i det de har kalt en nedre terskel for brudd på paragraf 185, da, eller hatparagrafen eller rasismeparagrafen, og det var jo da en kvinne som nattestid, det skjer jo ofte da, ytrer på Elverum til en person, jævla utlending, ha deg tilbake til Afrika der du kommer fra. Og den er jo da, ble da, hun ble dømt i tingretten, frikjent i lagmannsretten, men ble nå da dømt i Høyesterett for det. Og det er mye debatt, som Terje sier, om paragraf 185, og det er kanskje ikke så rart, fordi i et land hvor vi er veldig opptatt av ytringsfrihet, vi diskuterer det mye, det er jo saker hver uke med nye innfallsvinkler rundt dette, og det gjør jo at mange tar det som en selvfølgelig at de skal kunne si hva som helst, og kanskje mangler forståelse for hvilke grenser som faktisk gjelder, og jeg tror også at formuleringen i paragraf 185 ikke er spesielt egnet for den jobben den skal gjøre, nemlig at folk flest skal forstå hva som ikke er lov. Ikke sant? Det at det for eksempel er dette ordet ringakt, som aldri blir brukt annet enn når vi siterer lovparagrafen, det er ikke gunstig for en paragraf som har blitt så sentral. Og det er den jo blitt nettopp fordi alle ytrer seg nå på en helt annen måte enn før. Før så kunne advokatene forstå den, men nå må folk flest forstå den. Og det, sånn sett så er den ikke, synes jeg, formuleringen ikke er skjegnet da. Men det blir jo litt sånn, ja. Det blir jo en annen side av det. Asie, hva tenker du? Jeg synes at det som vi gjør nå må fortsettes. Det som du sa viser en bipolar situasjon.
Og det fordi all tid som ekstremister har høye stemmer, den skjer. Og jeg synes at en stor befolkning, en stor gruppe i samfunnet er stille. Og jeg synes at ytringsfrihet handler ikke bare om tribun og plattformer eller noe som du kan si. Ytringsfrihet er avhengig av muligheter og så inkludering. Hvordan kan vi inkludere mer og mange som er stille til diskusjon? Den er en, jeg tror, stor sak som vi må tenke på. I Kristiansand, i Trondheim, i mange steder som vi har noe diskusjon mellom to sider, har også vi mange som er stille. Deltar ikke eller bare hører på de andre sider. De bekymrer for kanskje for å si noe. Men det trenges, det er en nødvendig ansvar til media og journalister og de som har makt og mulighet for å inkludere mer og mange som er stille. Jeg tror at kanskje bare som den kan vi forvente for en samfunn som kan bli flere kultur. Men den som vi har, ærlig må vi akseptere at det er veldig bipolar. Ja, det er godt sagt. Ok, som et siste spørsmål da, for å avrunde litt og liksom legge en sånn fin bue på dette. Hva tenker dere er den største trusselen mot norsk offentlige ytringer? Og hvis dere kan peke på noen løsninger, så det er fint, men jeg forstår at det kan være litt vanskelig. Vi kan starte med deg, Terje. Den største trusselen? Nei. Det var litt dramatisk sagt. Men ja, jeg tror i hvert fall at vi skal være veldig forsiktige med å innskrenke ytringsrommet i den norske offentligheten, også i lovverket. Det er jeg veldig skeptisk til. Og så oppfatter jeg jo nå at det er et så stort, hva skal jeg si, sug etter ytringer, etter debatt, at det er også kanskje viktig å være opptatt av, i hvert fall i godt rom til det som jeg vil kalle også vesentlige ytringer, som ikke nødvendigvis bare er hva skal jeg si, salgbare og populære. Og så handler jo de mest interessante delen av ytringsfrihetsdiskusjoner, som sjelden berøres, handler jo om ytringer som man egentlig ikke liker eller er skeptisk til. Og jeg tenker jo å bedre forståelsen av at det er faktisk en helt essensiell del av ytringsfriheten. Det tror jeg, både media og andre har en viktig jobb, da, for det er jo faktisk de ytringene det av og til er viktig å forsvare, selv om man ikke liker det. Kjersti? Det er for sant bilde, sånn ja. Det Terje sier er veldig viktig. Jeg tror vi trenger litt som en sånn kronisk kursing i hva ytringsfrihet egentlig er. At ytringsfrihet er ikke å si alminnelige ting. Altså det er ikke der ytringsfriheten slår inn. Men hvis det er noe jeg tenker at er en trussel for ytringsfriheten, så er det at veldig mange, litt i slekt med det Asie sier, altså veldig mange av ulike årsaker ikke bidrar i det offentlige ordskiftet. Så verdifull kunnskap, verdifull innsikt, viktige meninger kommer ikke fram fordi man av en eller annen grunn, og vi har jo nå ikke vært innom for eksempel folk som kan ting, som vet ting fra arbeidsplassen sin, som har ulike årsaker, eller utydelighet fra arbeidsgivers side, da ikke våger å si noe, fordi de er redde for at det kommer represalier i bakkant. Det tror jeg er et stort tap for samfunnet, at mange fagpersoner holder tilbake kunnskap som de sitter med, eller meninger basert på kunnskap som vi da ikke får ta del i. Så det tror jeg er noe vi skal være litt lei oss for, da. For sånn vil det alltid være. Det vil alltid være mange som av en eller annen grunn ikke meddeler seg. Ja, det er jo veldig viktig å nevne, spesielt, jeg husker jeg følte den saken med Oslo-skolen,
hvor det var flere lærere som ikke tørte å ytre seg om situasjonen på de forskjellige skolene, nettopp på grunn av dette med konsekvenser for deres arbeidsplass. Asiye, har du noen tanker om hva som truer vårt ytringsfrihet? Ja, det eneste som jeg ville legge til var at kanskje situasjonen i Norge er veldig, det er ikke bare norske kanskje problemstilling, det er verdens problemstilling, at sosiale medier, falske informasjon, kanskje forskjellige betydning av våre verdier kan endres. Fordi verden blir veldig kanskje blandet, og i den blandingssituasjonen, de som har høyere stemmer kan vinne. Det er veldig sannhet som de kan vinne. Og den er troen til våre verdier, og ikke bare om demokrati eller noe, for humanistiske verdier. For eksempel, jeg kan gi deg bare et eksempel. Når vi i Iran etter revolusjonen 40 år siden, opplevde vi at sikkerhet var i fare. Fordi vi hadde konflikter, politiske konflikter i landet. Vi hadde en krig med naboen. Vi hadde masse problemer og konflikter i landet. På grunn av konflikter kunne staten undertrykke ytringsfriheten for lenge så langt. Det betyr at for eksempel vi opplever når sikkerhet, trygghet til folk er hovedsak, kan vi miste noen andre verdier. Vi må passe på at de er parallelle, de er ikke under hverandre. Våre verdier i demokratiet, i ytringsfrihet, er i parallelle med trygghet, med sikkerhet, med alle. Jeg tror at den skjer også, ikke bare i Frankrike, i USA, eller i for eksempel i Storbritannia. Den skjer også i Norge. Så mange ganger vi bekymrer om ord og ytring på grunn av en annen sak, som vi ser at den er viktigste. Men jeg tror at demokratiet står på ytringsfrihet og alle verdigheter og alle humanistiske verdier, likestilling, ytringsfrihet og de andre. Og jeg synes at den må kanskje diskuteres mer, at hva er farlig til ytringsfrihet i fremtiden, ikke bare nå. Absolutt, og jeg håper virkelig at om det ikke blir oss, at det blir andre som tar denne samtalen videre. Nå løper tiden litt ifra oss, så det er jo veldig trist, for jeg kunne snakke om dette i flere timer. Men tusen takk for at dere var med på denne samtalen i dag, og tusen takk for dere som ser på hjemme. Jeg håper dere snakker om dette på middagsbordet, fordi vi må alle ta del i ytringsfriheten vår. Så tusen takk, og så håper jeg vi ses igjen. Thank you.